Hvordan var det her å spille sammen med Nico Bay da? Nei, det kult. Jeg har jo vært på tippeligakampen og sett det, så det jo gøy å få spille med han. Det jo det. Og det gir jo en trygghet til deg selv. Ja. Men fortell litt folk der ute hvem du er. Jeg Andreas Sank-Olsen. Jeg går på NTG og spiller midtstopper. Så har jeg fått vært med litt med A-laget siste, som bra erfaring for meg. Kult å få være med, og det god læring. Kan du si litt om hva som ambisjonsnivået for denne sesongen? For denne sesongen så vil det være å spille seg fast til fast plass i andre divisjon, som målet, og så ta det derfra. Yes. Det gir mer smak å være med her i treningskampen mot topp motstand. Ja, det gjør jo det, så klart. Det jo utrolig kult å få være med, og ja, det gir mer smak.